President, jeg litt imponert over den selvtilfredse tonen særlig regjeringspartiene har i denne debatten. Det å være så selvgod etter 1 år i regjering og med de meningsmålingene, det krever litt mot. For det gjør åpenbart ikke inntrykk når sjefen for Oslo Børs skriver at regjeringens prosess førte til et større fall på Oslo Børs enn terrorangrep, finanskrise, global dødelig pandemi og krig i våre nærområder. Nå sier verdens største sjømatbank, DNB, at regjeringens foreslåtte grunnrenteskatt vil gi lavere avkastning, dårligere kapitaltilgang, lavere investeringslyst og ringvirkninger for leverandørindustrien. Ingen politisk risiko her, altså. Likevel kritiserer regjeringspartiene Høyre for at vi ikke gir blind tilslutning til deres forslag. Men næringen sier selv at de kan og vil bidra mer til fellesskapet. Det er Høyre for, men ikke på regjeringens nåværende betingelser. Helsekøene øker, men regjeringen vil ikke bruke kapasitet private kan tilby. Representanten Cecilie Myrseth sa at 1 sykepleier i det private er 1 sykepleier mindre i det offentlige. Det viser villfarelsen venstresiden lever i. Helsemyndighetene i Värmland i Sverige har nå inngått samarbeid med Aleris i Norge, så nå kommer svenske pasienter til Norge for å bli friske, mens syke nordmenn står i stadig lengre offentlig helsekø. Nå skal også private legekontorer som Dr. Drop-in reguleres kraftigere, i trua på at sykepleierne vil søke seg til det offentlige. Jeg tipper våre pendlende stortingsrepresentanter snart får tilbud om kaffe eller te av en av dem på flyreisen hjem. Da Høyre kom inn i regjering, kalte arbeidslivsforskere ordningen med arbeidsavklaringspenger for, sitat, «et rullebånd ut av arbeidslivet og inn i varig utenforskap», sitat slutt. Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV har stemt mot alle endringer vi har gjort for å snu rullebåndet så folk får raskere oppfølging og hjelp fra Nav i et målrettet løp med klar sluttdato. Gjennom å fjerne karensåret settes folk nok en gang på et rullebånd ut av arbeidslivet og inn i varig utenforskap. Det er omtrent like sosialt som da regjeringspartiene stemte ned den største sosiale reformen som er lagt fram de siste 10 årene, nemlig rusreformen. Regjeringspartiene sier budsjettet er stramt. Men det er faktisk ikke strammere enn at de tar seg råd til å betale 1,2 milliarder kroner for et ferietillegg til friske arbeidsføre mennesker som har fått seg ny jobb. Ferietillegget på dagpenger må ikke forveksles med feriepengene til vanlige folk i jobb, for feriepenger er noe arbeidstakere sparer opp til selv, gjennom et månedlig tvunget lønnstrekk. Ferietillegget til arbeidsledige betales via skatteseddelen av de samme arbeidstakerne som selv betaler for sine feriepenger, og nå kjenner det strammer til. Vi mener faktisk at dette er en feilprioritering. Statsministeren sa i dag at de har en plan, og den følger de. Det er nettopp det jeg er redd for. Økt politisk risiko, økte helsekøer, rullebånd ut av arbeidslivet og feilprioriteringer av vanlige folks skattepenger.